Hejsan, takk for sist. Velkommen tilbake, og velkommen hit til deg som eventuelt ny til Britt Arnhilds verden på YouTube. Det tirsdag igjen. Det den 11. episoden i år. Jeg har akkurat suttet og spilt inn en engelsk episode, så jeg håper at det ikke kommer til å gå i sur for meg nå. Forrige uke så spilte jeg nemlig ikke inn noen engelsk episode. Jeg prøver jo å lage både norsk og en engelsk, så derfor så måtte jeg lage en dobbel en på det engelske i dag. Så da kanskje kommer jeg til å snakke om noe som jeg egentlig snakket om til dere forrige gang, men da får dere bare bære over med meg. Vi har kommet til Indigo uke i faste kalenderen, eller regnbøkalenderen. Bak der henger den Indigo kula mi. Den blå henger der, og grønn, rød, gul og oransje. Og så har jeg en igjen som ikke er hengt opp enda. Den fiolette. Det blir jo neste uke. Jeg ikke så sikker på at... Jeg vet ikke om det blir episode neste uke. Det jo i påskeuka. Selv om det egentlig fastetid fortsatt. Og sannsynligvis så vi på hytta hvis det ikke kommer noen nye regler nå i løpet av de nærmeste dagene. Og det kan hende vi har besøk, og da, jeg vet ikke om jeg får det til. Jeg skal prøve. Kanskje kan jeg sette meg ut i skogen, under uglekassa eller noe sånt. Det blir mye strikking i dag. Jeg har strikket masse siden sist, men det blir en del andre ting også. Aller først så har jeg lyst til å snakke litt om kirkens nødhjelp. Det jo nemlig fasteaksjonsdagen i dag. Kirkens nødhjelp sin fastaksjon, hvor konfirmanter fra hele landet bidrar, og en hel masse andre også. Egentlig så skal jo konfirmantene og andre kanskje gå fra dør til dør og samle inn penger til kirkens nødhjelp. Det gikk ikke i fjor, da ble det en digital aksjon, veldig sånn på sparken nesten. Det gikk faktisk ganske bra, og det går ikke i år. Så i år blir det også en digital aksjon. Kirkens nødhjelp betyr veldig mye for meg. Det nok hjertebarnet mitt, sammen med Himmelpartner, som jeg også har snakket om her, blant bistandsorganisasjoner. Gjennom jobben min så har jeg hatt mye med kirkens nødhjelp å gjøre, og har også fått vært med på noen turer, sånn prosjektturer, for å se litt hvordan de jobber rundt i verden. Jeg har vært på Haiti, Dominikanske republikk, jeg har vært i Laos, og jeg har vært i Eritrea. Det var egentlig ikke sammen med kirkens nødhjelp, men jeg møtte en gruppe som var der og fikk være med dem litt. Og jeg møtte dem i Etiopia, og har enormt sans for det arbeidet som kirkens nødhjelp gjør. Jeg har suttet i representantskapet deres i veldig mange år, så jeg gjør det ikke lenger nå da. Så jeg må jo si at jeg litt innenfor. Og da jeg skrev den boka mi om fastetida, så var det helt naturlig å ha med kirkens nødhjelp. Så det flere sider inni den. Kanskje ikke så lett å se, men her står det om kirkens nødhjelp fastaksjon. 1, 2, 3 sider faktisk. Boka jo fra 2008, eller den kom i 2008. Så det har jo skjedd mye med fastaksjonen siden da. Og også med markering i fastetida. Det var jo faktisk ut fra at jeg skrev om regnbøkalenderen i den boka mi, at kirkens nødhjelp tok tak i det og bruker den veldig aktivt nå, på en litt annen måte enn jeg gjør. Men den bruker lys. Nå har jeg ikke tent lys i år, det gjorde jeg jo i fjor. I regnbøkalendertida, da hadde jeg regnbølys stående bak deg, hvor den samovaren står, og tent ett for hver uke i fastetida. Jeg vet jo, Britt-strikken her, de gjør det. Og så har de noen bønner og historier og forskjellig, og et bønnetre og bruke, det kan jo på en måte være et bønnetre, men bruker regnbøkalenderen aktivt. Og så er det altså aksjonsdagen i dag da. I forrige uke, en dag, om det var onsdag kanskje, så det var i hvert fall etter at jeg hadde spilt inn forrige episode, så var det en kort reportasje på Dagsrevyen fra budsjettforhandlingene, eller budsjett, ikke forhandlinger, men jo da, mellom regjeringspartiene. De var, om det var Granavolden eller hvor de nå var hen, og drev å forhandle om budsjett.
Og så ble, nå skal jeg ikke være politisk her egentlig, men det opprørte meg så veldig, så jeg tror jeg bare bryt den regelen min, og så er det likevel. For de intervjuet etterpå da, Sylvi Listhaug, og hun sa noen ting som gjorde at jeg rett og slett fikk vondt i magen. Altså hun snakket om at nå må vi slutte å sløse. Og det greit. Klart vi må slutte å sløse. Men sløsing for hun, det kom i neste setning, det var å gi penger til bistand. Og da tenker jeg, hvordan land lever vi i når bistandsmidler kan regnes som sløsing? Altså for meg så er det helt uavhengig av parti. Jeg vet ikke hva jeg skal stemme til høsten enda. Men altså, det å kalle solidaritet eller bistand, det å gi penger fra rike oss til fattige, og da mener jeg fattige med store bokstaver, det er klart vi har fattige i Norge også, og dem skal hjelpes, men allikevel, altså det opprørte meg veldig, så jeg har snart bursdag, rett over påske, og så bruker det å komme opp da på Facebooken sånn, har du lyst til å støtte en organisasjon i forbindelse med bursdagen din? Har du lyst til å opprette innsamling? Og jeg hadde tenkt at nei, det skal jeg ikke gjøre i år. Jeg blir 63 år, det er ikke noen runddag. Jeg tror jeg gjorde det i forbindelse med 60-årsdagen min. Jeg skal ikke gjøre det i år. Men akkurat da var jeg så opprørt, så jeg gikk rett inn, og så opprettet jeg en innsamling til Kirkens Nødhjelp, hvor folk har mulighet for å gi. Og det er flere som har gitt penger, det er jeg veldig glad for. Så det kom da faktisk noe godt ut av, det med at bistand ble likestilt med sløsing. Nå fikk jeg det ut av meg. Men jeg kjente, altså du kan vipse penger til Kirkens Nødhjelp, og det vipsnummeret legger jeg inn under her, eller du kan gå inn på siden, altså nca.no, kirkensnødhjelp.no. Jeg vet ikke helt hvordan du finner det, det er jo bare å søke Kirkens Nødhjelp, så kommer den jo opp, og da vil det helt sikkert stå masse om fastaksjonen. Og de pengene som kommer inn, de går til rent vann til mennesker rundt omkring. Og det er klart det at vi sløser med rent vannet, virkelig. Det er jo det som er sløsing. Men det å gi penger til sånn at kvinner, barn, menn også selvfølgelig, får lettere tilgang på rent vann. Hva det har å si for sykdommer, hva det har å si for arbeidet til kvinner og barn. Det er rundt omkring i verden veldig med kvinner og barn som er nødt til å hente vann, og som må gå i timesvis av og til. Så støtt Kirkens Nødhjelp. I dag er dagen for å sløse med det dere har av penger. Jeg har spart masse penger nå i koronatiden, det er jeg sikker på mange av dere har gjort da. Hvorfor kan ikke vi da gi litt ekstra, sløse litt ekstra i dag, og gi til Kirkens Nødhjelp? Det var hjertesukket mitt. Jeg skal ikke bli politisk, jeg vet ikke om det her var politisk heller, det var solidaritet. Jeg skal ikke bli politisk, så veldig mange ganger flere. Så får vi se. Men jeg skal snakke en god del om strikking. Men før jeg gjør det, så har jeg lyst til å lese en fortelling til dere. På søndagen var Maria budskapsdag, 9 måneder før julaften, siden vi feirer julaften 24. desember, første juledag 25. desember, så kommer Maria budskapsdag på den søndagen som er nærmest den datoen i kirkeåret. I den norske kirke, sikkert ellers i verden, det kjenner ikke jeg til. Det betyr at søndagen som var det Maria budskapsdag. Og da tenkte jeg, siden jeg ikke leste noen ting fra Maria evangeliet i jula, eller i adventstida, som jeg hadde tenkt å gjøre, så skal jeg lese starten nå, om da den unge jenta Maria får englebesøk. Maria da, nå er tråden din ujevn igjen. Det nytter jo ikke å veve skjorter av en slik tråd. Kan du ikke for en gang skyld konsentrere deg? Mamma høres ganske oppgitt ut, men Maria hører også at det lurer et smil bak de strenge ordene. Maria lar tankene sine fare og er tilbake til gårdsplassen, hvor hun sitter i skyggen og spinner sammen med moren. Det er tidlig morgenen da.
Snart blir det for varmt til å fortsette spinningen, og det haster å få det ferdig. Josef utålmodig etter å få bryllupet overstått. Men før det kan la seg gjennomføre, må Maria ha ferdig medgiften sin. Skjorter, kjortler, sengetepper, duker og en hel masse annet. Mamma hjelper henne så klart, og det gjør mange av de andre kvinnene I landsbyen også. Ja, moren har fortalt at til og med Elisabeth oppe I fjellene, og som visstnok skal ha et lite barn I magen, enda så gammel hun hun hjelper også til med å spinne og veve. Maria forresten ikke så sikker på dette med Elisabeth og barn I magen. Hun har jo vært gift så lenge Maria kan huske, og aldri har hun vært gravid tidligere. Og hvordan kan hun ha tid til å hjelpe Maria med spinning og veving når hun selv har en fødsel å forberede? Maria løfter opp håndtenen og fortsetter arbeidet. Men det tar ikke lang tid før tankene vandrer sine egne veier igjen. Barn I magen? Man tror om hun vil få det noen gang. Og hvordan vil det skje? Hun trolovet med Josef nå. Han hadde kommet hit en dag for å snakke med faren hennes, med Joakim. Maria ble sendt ut til brønnen etter vann da han kom, og hadde ikke hørt hva de snakket om. Men da hun kom tilbake med vannkrukken på hodet, ikke en dråpe hadde hun sølt. Mamma hadde alltid vært nøye med det. Hadde pappa bedt henne komme bort til benken der han og Josef satt og snakket sammen. Pappa hadde fortalt at Josef var der for å be om å få gifte seg med Maria. Pappa ville gjerne høre hva Maria hadde å si, før han svarte Josef. Maria hadde ikke blitt så veldig overrasket. Hun hadde lenge visst at Josef var på jakt etter en ny kone til de to sønnene sine. Hun hadde flere ganger møtt på Josef når hun var på vei ut til brønnen for å hente vann. Maria hadde aldri løftet øynene og sett på Josef, men det trengte hun da heller ikke for å kjenne at Josef så på henne. Såpass ofte hadde han vært på veien når Maria var ute I et av sine ærender, at det kunne ikke være tilfeldig. Og Maria hadde begynt å blø nå, og var gifteferdig. At det så ble Josef som skulle bli mannen hennes, det var greit for Maria. Og selv om pappa sa at han ville høre hva hun hadde å si, visste hun at uansett hva hun sa, så var det pappa som bestemte. Så når hun nå sto foran pappa og Josef, med øynene festet på tærne sine som stakk ut av sandalene, nikket hun bare, og kjente at hun ble rød både I ansiktet og I nakken. Så var avtalen et faktum, og ikke lenge etterpå ble den feiret med en fest for hele landsbyen. Nå var Maria trolovet. Hun skulle egentlig ha flyttet inn I Josefs hus, men siden hun var mammas og pappas eneste barn, hadde Josef gått med på å la henne bo hjemme over sommeren. Maria bøyde seg igjen over håndtenen og konsentrerte seg om å få tråden jevn og fin. Hun hadde hjulpet mamma med å spinne helt siden hun var ganske liten, men helt til nå I det siste hadde det vært grovere garn hun hadde spunnet. Det vanskelig med dette tynne. Vanskelig å få fart på tenen slik at tråden blir tynn og jevn. Tenk om Josef ikke vil bruke skjorten hun lager til ham. Tenk om hun skjemmer han ut med tråd som blir ujevn og veving som dermed blir klumpete og stygg. Nei, det må ikke skje. Men så det dette rare som skjedde den kvelden da. Hun klarer ikke å holde tankene borte fra det. Etter at hun ble trolovet har hun flyttet inn I et eget rom. Hun ligger ikke lenger på en madrass inne på gulvet hos foreldrene, men har fått det lille rommet på siden av huset, det som I et par år nå, helt siden bestemor døde, har stått og samlet på rusk og rask og alt de ikke har hatt bruk for. Etter at Josef var her for å be om å få Maria, fikk mamma det travelt med å rydde dette rommet. Først kastet hun alt som var der inne ut på gårdsplassen, hvor de senere ryddet og kastet, og så ble rommet vasket og kalket. Benken hvor bestemor hadde sovet, ble satt inn igjen og fylt med gress og tepper, og Maria kunne flytte inn. Maria liker ikke rommet noe særlig. For det første får det henne til å savne bestemoren så veldig. Maria hadde ofte ligget der inne på benken sammen med bestemor, helt til smertene I de gamle leddene til bestemor ble slik at hun ikke klarte å ha noen I senga hos seg. Dessuten det alt for stille å ligge alene.
Maria har aldri ligget alene før. Hun har alltid enten delt seng med bestemoren, eller hun har ligget på gulvet inne hos foreldrene. Men nå hun voksen. Hun har begynt å blø, og hun trolovet. Snart skal hun flytte inn hos Josef og dele seng med ham. Hvordan skal det bli å sove med en fremmed, må hun tro? Selv om han en av landsbybeboerne, og hun stadig har gått forbi ham ute på veien, han en fremmed. Snorker han? Ligger han urolig? Og hva med de to guttene hans? Maria enebarn og har aldri sovet på samme rom som andre unger før. Hun spent på hvordan det vil bli å flytte inn i Josefs hus, men hun gleder seg litt også. Da vil hun i hvert fall slippe denne skremmende stillheten om natta. Tankene hennes igjen på vei mot det rare som skjedde den kvelden. Hun har ikke helt funnet ord for det enda. Vet ikke om hun drømte, eller om hun var våken. Om det fortsatt var natt, eller om det var dag. Nei, det må ha vært natt, for alle de andre sov. Ingen hane gol og ingen hunder bjeffet. Men hvor hadde så lyset kommet fra? Hun hadde ligget som vanlig og ventet på at søvn skulle komme. Det var stjerneklart, og hun prøvde å telle hvor mange stjerner hun kunne se gjennom den lille gluggen. Maria lå gjerne slik om kveldene nå, telte stjerner og ventet på en søvn som ikke kom. Stjernetyderen i landsbyen hadde sagt at en ekstra stor, lysende stjerne var på vei, men ingen hadde enda sett den. Så må hun ha sovnet likevel, for med ett var det lyst i rommet, og en mann, eller var det en kvinne, i skinnende hvite klær stod ved fotenden av sengen hennes. Maria kjente hjertet slå hardt og fort, men hun var ikke egentlig redd. Skikkelsen utstrålte en enorm kraft, men også en trygghet som gjorde at redsel var umulig. Mannen, ja, Maria var ganske sikker på at det må ha vært en mann, så på Maria lenge. Maria klarte ikke å slå øynene ned eller lukke dem, men stirret som forhekset tilbake. Så snakket mannen, eller var det det han gjorde? Maria så aldri at han beveget munnen, men dypt inne i hjertet hørte hun ordene. Frykt ikke, Maria, for du har funnet nåde hos Gud. Hør, du skal bli med barn og føde en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus. Han skal være stor og kalles den høyeste sønn, og Herren skal gi ham hans far Davids trone. Han skal være konge over Jakobs hus til evig tid. Det skal ikke være ende på hans kongedømme. Lenge, lenge lå Maria naglet fast til mannens øyne. Hun klarte ikke å si noe, men mannen må ha hørt spørsmålene hennes likevel. Hvordan skal dette kunne skje når jeg ikke har vært sammen med noen mann? Nye ord, dype ord, som fikk Marias hjerte til å skjelve, kom tilbake til henne. Den hellige ånd skal komme over deg, og den høyestes kraft skal overskygge deg. Derfor skal barnet som blir født være hellig og kalles Guds sønn. Og hør, din slektning Elisabeth venter en sønn hun også på sine gamle dager. Hun som de sa ikke kunne få barn allerede i sjette måned, for ingenting umulig for Gud. Det gikk rundt i hodet på Maria. Lyset i rommet ble svakere og svakere, og hun kjente søvnen komme krypende. Se, jeg Herrens tjenerinne. La det skje med meg som du har sagt, mumlet hun. Så må hun ha sovnet. En dyp, drømmeløs søvn. Og neste morgen var hun nesten umulig å vekke. Mamma måtte til slutt nesten dra henne opp av senga, og Maria hadde sittet på sengekanten som i ørske, mens minnene fra natta kom tilbake. Minnene fra natta? Hadde det skjedd, eller var det bare en drøm? Nei, det kunne ikke ha vært bare en drøm. Hun kjente en sitring langt nede i magen, og på lakene var det antydning til blod enda det ikke var tiden hennes for å blø. Ja,
Det var Maria. Sånn kan det ha skjedd, tenker jeg. Det var jo sikkert ikke sånn det skjedde, men det er jo ingen som vet. Så når jeg skrev Maria-evangeliet, så var det litt ut fra sånn som jeg tenker at det kunne ha skjedd. Og det her er jo bare starten da. Maria-evangeliet var jo frem til Jesu fødsel. Jeg leste for 2,5 år siden, når jeg hadde vlogmas, kalte jeg det den gangen. Jeg har gått bort fra det navnet, men da jeg laget adventsepisode. Men nå, strikking. Kan tro jeg koset meg i går. Da hadde jeg en sånn skikkelig arbeidsdag. Og det var godt for pensjonisten det. Jeg satt meg opp i det som jeg nå kaller atelieret mitt, loftstua. Jeg kaller det atelier for at jeg sitter og lager så mye mønster og forskjellig der. Og for meg så ble det et litt sånn fint ord som jeg hadde lyst til å bruke, som gir litt sånn gode følelser. Og jeg satt endelig og fikk skrevne mønster til de her eggeposene. Jeg har jo snakket om dem flere ganger, snakket om dem sist. Og dere har jo sett på Instagram og her at jeg har drevet og jobbet med dem, bruker restegarn. De er inspirert av 2 eggeposer som jeg kjøpt på et kloster i England for mange år siden. Og så skrev jeg i 2017 ned mønstret på engelsk. Jeg har lagt ut lenke på Ravelry til og med. Men skrev det ned som et blogginnlegg på strikkebloggen min som den gang var på engelsk. Og så har jeg lenge tenkt at jeg skal få skrevet det ned på norsk. Nå gjorde jeg det. Jeg gikk grundig til verks. Det er ingen som har teststrikket, da, så jeg skal ikke si at det ikke er feil i mønstret. Men på strikkebloggen Maskerade, som jeg skal legge lenke til under her, så ligger noen mønstre. Jeg prøvde å legge ut det, det vil si jeg har lagt ut det på Ravelry, så hvis du søker opp navnet mitt der, så vil du finne det, men da er det som en lenke til bloggen. Jeg laget en PDF, ble veldig godt fornøyd med den, ble fin, med de samme bildene som er i bloggen, og prøvde å legge ut den på Ravelry. Det klarte jeg ikke. Jeg skjønner ikke hva som skjedde, men jeg fikk ikke til å laste opp noen PDF der. Så det endte opp med at det er en blogglenke da. Men jeg har jo PDF-en, og det jeg skriver i blogginnlegget, det er at hvis at du er interessert i PDF-en, hvor det står akkurat samme mønster som i blogginnlegget, men hvis du vil ha det som en PDF som er litt lettere å skrive ut enn et blogginnlegg, så må du bare ta kontakt med meg, så skal jeg gladelig sende det. Det er et gratis mønster. Det er jo for så vidt egentlig ikke jeg som har laget det heller. Jeg kjøpte jo som sagt 2 sånne eggeposer, ganske annerledes enn de her da, men de var jo utgangspunktet. Kjøpte dem på Turvy Abbey, og så har jeg laget litt min egen vri og gjort dem det ut fra etter det. Så jeg gir all kredit til Turvy Abbey altså. Jeg tror i blogginnlegget at jeg har en lenke til det klosteret også. Et nydelig kloster, kan jeg anbefale dere besøk. Så nå ligger det mønster på det. Og det ligger også på hjemmesiden min, brittarnhild.no. Brittarnhild i ett ord, små bokstaver. Så det er veldig lett å finne. Så jeg er ferdig med de 2. Og så ble jeg ferdig med 2 sånne servietter. Jeg tror jeg snakket om den grønne sist. Og så laget jeg en som skulle være blå, men som har fått litt grønt innslag den også. Rett og slett fordi jeg hadde ikke nok blått restegarn. Og så ruller jeg den sammen, og så har jeg snor på, sånn som den her. Så nå har jeg til 2 kuverter til frokost på hytta. Jeg har nok ikke noe grønt og blått garn igjen til å lage flere av det, men jeg har en del gult og oransje og litt sånn rød-oransje garn. Så det kan hende at jeg strikker flere kuverter etter hvert. Akkurat nå har jeg så mye å strikke på. Men gå inn på Maskerade, eller gå inn på brittarnhild.no, så ligger det på fremsiden der, under overskriften mine mønster, og så ser du bilder av de her. Så holder jeg jo på med pulsvarmeren da. Først så ble jeg jo, forrige gang så tror jeg bare jeg hadde funnet farger, og så hadde jeg begynt å tenke mønster. Jeg er ikke så sikker på det. Til de blå. Det er jo igjen den her Josef Frank-boka med hans ukjente akvareller jeg bruker. Han har, det er ikke så veldig mye blått i boka, men her var det blå lavendel fra Provence. Og nå må jeg stå for å greie å vise dere. Det er jo med på en film i starten her også. Men det ble de der pulsvarmerne.
Jeg synes den blir kjempefin. Den litt kortere. Du har den enn de andre strikkene. Du har det brune jorda, du har de grønne bladene. Så har du din gule åsan, tørre åsan bak der. Og så har du lavendelen øverst. Og så litt himmel til slutt. Så det ble de blå pulsvarmerne mine. Jeg fryder meg jo enormt over å bruke restegarn. Jeg har jo brukt bare restegarn eller garn som allerede i garnlagret mitt på alle pulsvarmerne jeg har strikket. Og når jeg skulle strikke dem her, så gikk jeg til en glasskrukke som jeg har med sånne små minia, altså bittesmå nøster. Hvis jeg har bare litt igjen, så putter jeg dem gjerne opp i den krukka. Og så fant jeg frem, og når jeg var ferdig, så hadde jeg det her igjen. Blant annet den grønne, den skarpeste grønne her, hadde jeg igjen så mye av. Jeg var litt redd for at jeg ikke skulle få nok, så jeg hadde en annen bitte, opps, når hun ramlet ned, bitte lite nøste i en skarpere grønnfarge, som jeg tenkte at jeg kan bruke som en fortsettelse, hvis jeg hadde for lite av det. Så som sagt, jeg fryder meg sånn over å skape fargerike, vakre ting av restegarn. Så her er restene av den blå. Så har jeg jo funnet frem, nå er vi jo i indigo-uke. Og indigo, altså hvilken farge er nå det egentlig? Jeg snakket en del om det i fjor, i den episoden som jeg laget indigo-uke i fjor. Og indigo er jo, nå kikker jeg litt for jeg skal finne en bok, to bøker skal jeg finne. Det er jo en blå farge, og så kan det være et bittelite islett av fiolett inn. Men vi kommer jo til fiolett neste uke. Og indigo, det er jo en naturlig farge. Tror jeg snakket en del om det forrige gang også, eller for et år siden, så jeg skal ikke snakke så mye mer om det nå. Men det er to bøker som jeg ikke har vist dere i år, som jeg snakket mye om i fjor og i forfjor og tre. Og det er Color Travels Through the Paintbox av Victoria Finley. Det er en reisedagbok på en måte, men hun Victoria, som jeg kjenner, hun bor i Bath. Jeg har truffet henne der, truffet i England og i Bath også. Hun har reist rundt i verden for å lete opp fargene våre, hvor de utvinnes naturlig, og så skriver om historien til fargene i denne boka. Det er jo en bok som jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har lest den. Jeg har jo lest den mer eller mindre til filler, altså. Victoria har til og med skrevet inn i den. Bath, mai 2012. Dear Britt Arnil, for someone who loves colors as much as I do, Victoria Finley. Og det stemmer nok. Jeg er jo enormt glad i farger. Noen år etter at jeg hadde kjøpt den boka, så oppdaget jeg at samme boka var kommet på det engelske, sånn luksuriøse forlaget Folio Society. Da kommer bøkene i boksa. Det er her. At du putter den inn i, tar vare på den. Og så er det jo bøker full av farger. Eller alle er jo ikke det da, men den her som handler om farger er virkelig det. Og hvis du ser på fremsiden til indigo, jeg tror det kommer frem ganske godt på filmene, så ser du den blå indigofargen. Den er på en måte sånn, den er mørk, og så er den sånn skinnende blå. Jeg synes den er nydelig. Men det er litt vanskelig å finne den. Har den kanskje litt i det sjale bak der, litt i den kula, jeg vet ikke. Jeg tok frem de blåveissokkene mine. Men her er det er jo Sulenstrikk som har farget på blåbærtur, tror jeg fargen heter. Jeg har brukt dem i sånn blåveismønster da. Men jeg tenker litt på den fargen du får på fingrene etter å ha vært ute og plukket blåbær. Den går kanskje litt mer mot lilla enn hva indigo gjør, men samtidig så tenker jeg den litt som indigo da. Så drev jeg jo å lete gjennom denne boka til han Josef Frank. Og som jeg sa i sted, han har ikke mye blått, altså det går mer mot grønt, de blåfargene han har. Og sånn er det inne i boka også. Men jeg fant et bilde
her, som jeg tenkte at jeg har ikke lyst til å bruke hele bildet, for da får du på en måte alle fargene med i pulsvarmeren, men den gardina, og kanskje litt den mugga og bordet det står på. Så jeg må bare sette meg for til å vise det frem sammen med bildet. Når pulsvarmeren ferdig, så skal jeg jo ta en liten filmsnutt av dem når de ligger oppe på bildet. Men jeg begynte å tegne litt her forrige kvelden. Ja, det nederst skal ikke være med, men derfra og opp så tenkte jeg, her har jeg bordet, det hvite i bakgrunnen, det krukka, jeg har de blomsterne, jeg har noen grønne blad, det var noen blåe prikker på den krukka, og så kommer den blåe gardina over. Så fant jeg frem garn, her, og så begynte jeg å strikke, og så jeg ikke fornøyd. Her. Så skal det være kanskje dobbelt så langt med blått da, for det blå er jo den gardina, og for å få den bevegelsen i gardina, de foldene, så har jeg sånn at jeg strikker to rett to rang i to omganger, så forskyver jeg det i de neste to omgangene, sånn at jeg strikker en vrang først, og så to rette, og så to vrang, altså sånn at jeg hele tiden får forskjøve litt, så jeg blir litt sånn vridd. Jeg tror kanskje jeg skal strikke den ferdig, jeg vet ikke, men det jeg har tenkt å gjøre når jeg strikker en og to til nå, det er også ha mye mindre av det bordet, og så mye mer av kvitt, sånn at jeg bare har noen striper nederst av den bordfargen, den der gusj-oransje, brune, og så ha masse hvit bakgrunn som skal være den mugga, hvis du husker det. Men ellers så skal jeg vel like den. Så det er indigo pulsvarmeren mine. Igjen, bare restegarn, eller bare, nei, ikke bare restegarn her forresten, men bare garn fra lagret. Jeg har ikke garnstopp, men jeg har ikke kjøpt garn i år, og jeg kjenner at jeg synes det er kjempeartig å bare strikke fra lagret. Så kan det hende at jeg plutselig kjøper, men enn så lenge så er det veldig artig. Ja da, jeg har mer strikking. Nå hadde jeg liggende alle pulsvarmerne, men dem har dere jo sett på film i forkant her, så dem legger jeg bort nå. Det er litt rotet på bordet rundt meg. Jeg har strikket ferdig en jakke siden forrige gang. Det er for varmt til å ta den på seg. Men det er den jakka som jeg startet på i starten av fastetida. Lilla. Helt enkel, strikker den ned fra opp, rangbord nederst, raglanfelling, og så har jeg lagt inn den der Josef-knuten i rangborden, nei, i raglanfellinga, de to maskene i midten der, på hver side av fellinga, jeg vet ikke om det går an å se det. Den ligger på, som bilde på Instagram, jeg la ut tre bilder av denne jakken for noen dager siden, og da er et av bildene den raglanfellingen. Så jeg kjøpte nydelige treknapper på Unik garn i Trondheim. Og så er garnet, nå skulle jeg jo selvfølgelig ha tatt med, for nå husker jeg jo ikke, for det er to tråder. Men den ene, det er det lammullgarnet, Røros lammullgarn, som jeg har fått av Merete. Det som vi kaller hansgarn, garnet nå. Ja, Merete fikk tilgang på masse garn her for et år eller to siden. Jeg har vært så heldig å ha fått på denne masse lilla. Denne jakka er jeg kjempegodt fornøyd med, men som sagt, den er litt for varm å ha på nå. Og så er det jo litt som pusing, så jeg får av og til litt i nesen. Det er ulempen med det pusegarnet da. At jeg ikke husker hva det heter. Nei. Er noen veldig interessert, så kan dere spørre, og så skal jeg svare. Og så, jeg driver jo å rydde, og rydde, og rydde, og rydde, og rydde. Det er jo sånn som man gjør når man er pensjonist, ikke det? Og så kom jeg over i strikk, jeg har masse uferdige ting på strikkefronten da. Så jeg kom over en barnegenser, som jeg strikket i restegarn for veldig lenge siden. Enten så begynte jeg å strikke den til Ingrid, som er født i 1989, ellers var det til Martha, som er født i 1996. Så viser det seg at hele genseren er faktisk strikket ferdig, men den er ikke montert. Og den har vært brettet lenge da. Det er jo Kate Facette-inspirasjon. Her er strikket med tre farger, og på pinnen enkelte plasser og allting. Hele greiene er mønstret,
og begge ermene ferdige. De akkurat like da. Så det rett og slett bare monteringen igjen, og selvfølgelig må jeg montere den. Jeg lurer på om jeg kanskje skal gjøre en ting, fordi at det bare restegarn som sagt her også. Jeg har strikket med restegarn bestandig. Jeg har arvet restegarn og fått restegarn. Og begynner å minke nå, så nå trenger jeg snart litt påfyll. Men her, altså alt ull, ikke bare ren ull da, men det meste nok det jo faktisk. Men den gule øverst her, den bomull. Og likens så har jeg en gul omgang helt øverst på ermene, som bomull. Og det lurer jeg litt på om jeg kanskje skal ta opp, og så heller legge inn likedan, en likedan bord i ull. For det jo noe med at når du vasker en sånn genser, så vil bomull og ull oppføre seg veldig forskjellig. Ull og, altså ren ull og ikke ren ull, det går bra hvis du vasker forsiktig, men jeg litt redd for den bomulla. Kanskje noen har erfaring, Janne? Hvis du ser på, Merete, hvis du ser på, så får du tips igjen. Du har sikkert erfaring med, eller kan fortelle meg om det i det hele tatt er mulig å ha en sånn, eller om den da vil bli ødelagt i vask. Så den må jeg jo få gjort ferdig, kanskje over påsken nå. Det gleder jeg meg til. Jeg tror det var det jeg hadde om strikking. Jeg driver å legge en del strikkeplaner for påska. Planen at vi skal på hytta. Hvis det ikke kommer noen nye restriksjoner nå i løpet av de nærmeste dagene. Det jo en del uro knyttet til smitte. Høy smitte i Norge for tida. Vi er heldige og har ingen smitte i Trondheim. Mange dager på rad nå. Men jeg vet jo at vi lever på en knivsegg. Plutselig så kan det komme smitteutbrudd hit også. Så vi fortsetter å være like forsiktige som vi har vært lenge nå. Planen at vi skal ha besøk av ungene på hytta i pulja, fordi at vi skal ikke være så mange sammen hele tiden, da. Det ikke så veldig stor hytte. Men da må jeg ha noe enkel strikk, så jeg har lagt en plan med noe nydelig garn som jeg kjøpt på Fortuna i fjor, som jeg tror det kommer fra Martins Lab. Og så heter det noe med... Ja, det et eller annet knyttet til Venezia i hvert fall. Å, så nydelig farge. Så der har jeg en plan. Det skal dere få se etter hvert. Nå må jeg se litt på huskelista mi. Jeg har jo den her, Moleskine-boka. Her det bare huskeliste fra episoder. Jeg startet den her. Skal vi se. Jeg startet den her i 2018. Det begynner å bli lenge siden. Hvor jeg skriver litt om de ulike 13.11.18 la ut Britt Arnhilds strikkedagbok 1 i går. 8-9 minutter. Litt gråstripet sjal, altså det var vel da denne podcasten var i ferd med å gå over fra en litt sånn alt mulig greie på engelsk til mer strikking og litt alt mulig på norsk. November 2018. Da hadde jeg hatt YouTube-kanalen i nesten et år. 18, 19, 20, 21, 3, litt over 3 år siden. Jeg skal ha litt om bok. Jeg skal ha litt om hage, og så får dere se en film til slutt fra en tur langs Nidelva, som jeg gikk forleden dag. Og så er det slutt på denne episoden. Jeg får ta oss og si ha det litt senere, men nå er jeg i hvert fall ferdig med strikkinga. Nå går vi over til litt hageprat. Jeg skal ikke ta dere med ut i hverken hage eller drivhuset i dag. Men det veks ikke i hagen så mye. Snøklokka har kommet opp. Det noen luftløker som har begynt å komme opp. Under snøen så ligger det helleborus, julerose. Men det ganske mye snø til hagen vår enda. Men nå det mild vær, og det smelter mye i. I drivhuset vekste bra, og inn vekste bra. Forrige gang så viste jeg dere denne. Nå har jeg pottet den om. Jeg hadde den i Anna Krokke sist. En kanna.
tror jeg det var. Nå må jeg lurkikk. Det ikke lurkikk, men jo, en kanna. Og det var jo ett frø som jeg fikk I posten av en av dere som ser på podcasten, av Bjørg. Og Bjørg så jo på forrige episode, jeg fortalte om det ene frøet som jeg var så utrolig spent på om skulle spire, og det gjorde de jo da. Og nå vekser den jo. Og da skrev Bjørg til meg som fortalte, vet du, det var fire frø I konflutten, det var ikke bare ett. Og hvis jeg nå kikker på konflutten, så ser jeg jo at det har kommet lite hull inn. Og det et lite hull I kortet som, nei, kanskje dere greier å se det. Ja, der, kortet som Bjørg skrev til meg. Og I den lille frøposen oppi her, så det også et lite hull. Så tre av frøene har ramlet ut I posten, underveis I posten. Jeg utrolig glad for at det ene frøet kom frem, og at det har spiret. Gitt om denne får kjærlighet og omsorg da. Går og prater litt med den og forteller at du må vokse, du må bli fin. Så det en av de tingene jeg har. Så sådde jeg noen tomat ganske tidlig, tror det var I februar. Jeg har sådd tomat senere også, som ikke har blitt så stor. Men den første jeg sådd, det var en som vokste opp og ble stor. Jeg sådd kanskje tre frø eller noe sånt, så ble det en plante ut av det. Det en krukketomat. Den står inn nå, den skal vel få lov å komme ut I drivhuset etter hvert, tror jeg. Men jeg synes det så artig at den blitt så stor. Og hvis du ser opp I toppen der, så begynner det å komme antydning til blomster. Ja, det så artig. Det jo bare marsjen da. Og jeg har blomster på tomatplanten min. Sånn kan man fryde seg over det som vekser, altså. Hvordan det går med planten etter hvert, vet jeg jo ikke, men den nå får masse kjærlighet. Tid for bok. Nå har jeg jo allerede lest litt for dere om Maria, og da hun fikk englebesøk. Men jeg har lyst til å begynne å legge inn et lite avsnitt om boka. Jeg ikke med kvilting I dag. Det for at episoden ikke skal bli for lang. Jeg tror den blir absolutt lang nok som den. Men jeg har stadigvæk så mange bøker jeg har lyst til å snakke om. Og I dag det en bok som ser sånn ut. Som heter Flatøybok, bind 1. Jeg har ikke lest veldig mye inn, men den skal få være med på hytta I påska. Og grunnen til at jeg har tatt frem den nå I dag, det at på kveldene så sitter jeg og Terje og ser på Flatøyrgåta. Det islandsk krim, og det fra 1971. Og det handler jo om manuskriptet til denne boka, og en gåte da, knyttet til det. Det starter med noe dødsfall. Blant en par stykker som driver å forske på den her flatøyrgåta. Og Islands krim bra. Og jeg ropte jo nesten ut, og Terje, se på den genseren. For at det jo en hovedperson, hun Johanna, og sønnen hennes, de bor I Reykjavik. Men de drar til Flatøyr, hvor faren hennes bodd, og forsket på flatøyrgåta. Og var akkurat død. Og når jeg kommer til denne øya, da, det vel Flatøyr antagelig, så møter jeg en barndomsvenninde som gift og har tre små barn. Og den minste ungen, han hadde på seg en lopapeisa, akkurat sånn som denne. Og Terje, se, det jo kambur jo, sier jeg. Det litt morsomt å være såpass innenfor at man kjenner igjen, jeg kjenner ikke igjen mange mønster altså. Men jeg har jo strikket noen kambur etter hvert. Til barnebarn og til en grandnevø. Så det her nummer to til det, altså det to grandnevø da. Så han Elsen, han fikk jo den første genseren da han var liten. Nå begynner han å bli 3 år. Nå skal han få den her. Han jo 3,5 da, tror jeg. Så den skal bare dampes, vaskes og blokkes litt. Og så skal jeg sende den I posten. Ellers vi veldig opptatt av Island vi, de her dagene. Sånn som kanskje mange av dere. Det har jo vært jordskjelv, det har vært mange jordskjelv.
Og det jo nå vulkanutbrudd. Og jeg har jo en bror, Børge Johannes Vigum, som geolog, og som bor på Island, som gift med Margret Kristin Sigurdardottir, Magastina, eller Fabula, som var hun som altså, brukte jo bare hennes musikk i en par år, helt til YouTube ikke var så fornøyd med at jeg gjorde det. Og da begynte jeg å bruke mors pianomusikk, og de har jo to barn. Embla Vigum, som dere bør sjekke opp på Instagram, Embla Vigum med W, for hun driver med sminke, ansiktsmaling, jeg vet ikke hva kunstformen heter, men altså hun lager rett og slett kunstverk, bruker ansiktet sitt som lerret, og lager noen utrolige kunstverk. Og hun blitt megakjendis på Island på grunn av det her, og har enormt mange følgere, ikke minst i USA. Det nok TikTok, som særlig kanalen hennes, men hun på Instagram også. Og så har de sønnen August, som skuespiller, og som jeg vet blir med på en krimserie, islandsk krimserie, som har premiere i påska. Sisterhood. Søstra. Jeg husker ikke hva det heter på engelsk, på islandsk. Men nå snakker jeg meg bort. Altså, han Børge, broren min da, som geolog, han jo veldig opptatt av det her lavautbruddet. Og fra verandaen sin, en takterrasse midt i Reykjavik, så har han utsikt ut til Fagnadfjell, altså det fjellet der vulkanutbruddet foregår nå. Og han blitt intervjuet på NRK, han vært i Dagsrevyen, han vært på TV 2, han vært i VG og litt sånn forskjellig. Vi synes det veldig stas. Men vi får det jo direkte fra Børge før det kommer på Dagsrevyen, så vi følger virkelig med. Og jeg har åpnet et sånt webkamera som islandske tv-stasjon, ruv.is, tror jeg det er. Jeg har ikke forberedt akkurat det heller. Men de har et webkamera stående 24 timer i døgnet, så jeg stadig vekk inn og kikker på det. Da episoden her ferdig. Så håper jeg at det kommer en lilla episode i neste uke, og så blir det nye episoder igjen etter påske. Tusen, tusen, tusen takk for alle kommentarer. Jeg prøver å svare på hver enkelt, og i hvert fall sette hjertet på dem. Jeg blir jo så glad for dem. Tusen takk for alle som trykker liker, og for alle abonnenter. Når man først holder på å lage sånne episoder, så det stas. Både å få kommentarer og likes og abonnenter, og det å følge med på hvor mange som kikker på. Ha en riktig god påske, og kos dere igjen med mors pianomusikk, og den siste filmen nå. Ha det bra!